Ja, vi får bare ta seg her da. Hæ? Vi må ta frem disse der da. Det sånn der, å nei, vi bumpa her for oss. Let's bare take it like a man. Sånn, da blåser den igjen. Guri. Kanskje. Shit. Advanced sensors og... Men du har ikke prøvd med advanced sensors på pålandet døde jeg du må ha. Jo da, men jeg har ikke poeng for det. Jeg hadde jo kjøpt boss I Østersund I fjor, så hadde jeg jo det. I forrige fjor. Så... Bobba og Fordom og... Han kan... May choose ship in range if you transport sånn. One of your stress buttons to that ship. Man kan kvitte sammen, for det man kan ta for det stresset. Crits are cancelled before, after this attack hits, which one loses from shield. Mm. Du mister det skjoldet, så tar du et til. Nei. Ikke? Okay. Når du treff, så fjerner du skjold. Og så tar du skaden. Sånn det funker. Og det sånn at hvis jeg treffer med en crit, og da har jeg et skjold igjen, nei. Så går skjoldet først. Ja. Og så kommer... Fordi at... I det her stepsen så det sånn at du skal kaste, og så skal du neutralise, og så skal du, da registrere, har vi hit den, ikke? Og så tar du... Kanalen min. Ja, yes, da var det... Jeg flyr alt mitt først, da. Har jeg litt sånn vinn eller forsvinner ikke I pass? Ja. Ilerons. Streit. Bare vipp I bordet. Vet du på steppene I grønne? Ja. Ja.
vidt. Nei, jeg bare kikket på de flotte skipene som er ute og fly. Ja, når han har to da, på guttene seg om da, så spør det jo å få litt bedre ut da. Ja, det jeg gjort. Det resten av morgenen. Ja. Eller så det litt sånn spennstid, så det som crackshot og shield og target computer og... Ja, hvis du får en target computer, så kan du jo få... Ja, da du, da, da du gang selv. Good. Ja. Men ja, jeg kan kanskje prøve igjen noen år å finne ut litt av kamera da. Litt mer enn før jeg gjør det mye sånn. Ja. Han... Fenrir vil jo egentlig bare få... Han ikke... Han, du kan si mye rart om henne, men jeg skal fortelle deg, han ikke en sånn der ace, han en brawler. Ja, for han vil jo bare rett opp i trynet vil inne, egentlig, mens... Ja. Så Tyrion egentlig der og danser rundt og... Ja. Jeg vil det. Sånn sett er det jo sånn bra som sånn å øve seg i starten, for da tror du det kommer til å holde på å prøve å finne noe i stedet for det der sånn. Det sånn tidens mest utilgivelige fly, fly omtrent, ja. Sunt gir det. Jeg vet ikke, jeg har noen smakende fly som er så utilgivelige, altså. Men det er jo sant. Altså, Jedi-sene er jo sånn, nei, fordi at dem har det jo så mye sånn, det har du Force og alt mulig, jeg har lyst til å fuck opp, ikke sant? Skal bare sjokke på deg. Men det var liksom, hvis du fanbanker, så får du ikke actions, og da blir det litt sånn... Det hadde ikke like farlig. Skal du booste den? Det har vi prøvd før. Well, well. Let's not. Let's not. Yes. Yes, yes. Vær så god. Starte med sutter her da. Litt av hans skudd. Nordlendinger. Det er en stor.
Hvis jeg har fire events. Daredevil? Yes. Avant sensor Daredevil. Boost der, boost der for mer enn spender der. Så range 2 dit, og så sikkert range 2 dit også. Hvem skal du skjøpe først? Ketsu? Ja, jeg tror ikke det Nei, men altså, her har vi akkurat så, ikke sant? Så er det en bil der, jeg vet egentlig. Jeg vet egentlig. Jeg må bare skyr på han. Jo, skyr på han først. Det en mulig for han kjenner det. Det Yes.
passe her, så tar jeg 3 Kommer vi forbi? Vi vipper det opp. Ja, jeg tenkte at jeg kom til å treffe steinen, men det kanskje en blokk der som gjorde at det rett. At det ikke gjorde det. Ja, ingen ark. Først så får vi noe skudd på deg meg, så da... Bare fokus da. Før hit. Plasmatorfibros. Kanskje det er kits.
Gull og grønne skoger. Neutralize. Og så, hvis du tar skade, så mister du et skjold. Ja, ja. Ja. Jeg håpet det skulle gå med en strength. Stav da. Så kan du fjerne en fokus. Da har du 9 igjen. Og så tror jeg vi skal barrele. Da er det skutt med ultimate energy. Nei, på spost, tror jeg. Da er det litt. Litt fokus og mat. Må tilbake. Ja, sånn er det. Fælt. Skal vi bruke den? Skal vi ikke bruke den? Yes.
Men når du er stresset nå, kan du fly en rød mann over for deg? Ja. Kan du det også? Nei, det kan jeg sikkert ikke. Bare klarer ikke. Jo. Before you activate, så kan jeg perform red, perform actions and execute red moves, even when I'm stressed. Mm. Så ja. Ja, du får enda mer stress da. Ja. Du gjør litt. Mm. Nei, så hvis du sitter der med 3-4 stress, så kan du ha litt stress til, men det kan jeg ta. Ja. Så lenge jeg har Andreas, har vi å overstå. Faen, måtte du sette den på en så jævla høy peg da? Du, var det jeg fikk ut utlevert av personen her i stad da. Kan ikke gå andre veien, da.
tar jeg hjelp av det. Ja, det egentlig feil, men... Det egentlig det, ikke? Ja. For det noen millimeter... Det skal være... Men vi gjør det nå. Men jeg tror at hvis jeg kommer, hvis jeg spiller i noe mesterskap, så vil jeg... God tanke igjen, da. Jeg kjører det. Det hjelper jo til i sted. Jo. Da tok jeg jo hit. Krit. Hva er det? 4. Skal du neie på deg? Neie. Blir det krit på stedet nå? Sikkert. Ja, men jeg har ikke gjort noe action. Nei, jeg har ikke action før. Oi, oi, oi. Får ta igjen da. Vi får ta igjen da, hvis noen gjør. Start off alt. Start off som engagement. Nothing. Nothing happens. Skyt da. Ja. Heller. Skyt litt da. Richard, og så har du... Har du range 3 opp? Skal jeg ta action da? Hæ? Har du range? Og han kaster en lavere på screen. Ja, det er det. På gas cloud så går det oppå, må kaste en... Nei, strain på hit. Hit og fokus. Hit og fokus. Hva er strain igjen? Da er det en mindre defense size. Så må jeg så da. Da må den kjøre en blå manøver for å bli kittet, eller defende en gang. Så tross gang du defender, så forsvinner det. Skjønner. Jeg har ikke noe strain. Sitter og ikke noe. Så er det dine femre. Jep. Da har vi ketsu, range 3 skudd her, skjønner jeg. Dutsche. Kan vi ta på console fire først da? Nei, det var det. Så tar jeg en damage, det er så jævlig...
med terninger nå. Ja. Kjenner du noen terninger nå? Nå er det kjempefølgelig da. Skal vi se. Ja, Vilda. Force for focus. Ja, men hvorfor gjorde jeg det? Visste jeg ikke noe nå? Nei, jeg må ha deg. Nei, du må ha deg. Selvfølgelig. Takk for fingerpens. Yes. Nei.
Bare la det stå til her, altså. Det var en fin spikker. Oi, ja. Da jeg kommer inn på range igjen her. Ja. Start of engagement. Barrel og en plan, da. Hvem det kikker du får? Det som har flest moves. Nei, ja. Det er jo bare... Det får vi track, tror jeg. Ja, ja, det får jeg. Det var bare spørsmål. Det var en gang som den var rundt meg nå. Det var dårlig jeg var oppe. Før faen, hva tenkte jeg på nå? Jeg bare fucker opp alt
hver gang. Yes. Men det synes jeg bare... Jeg må bli flaut bare for å ha den listen. Ja. Ja, men ja, du, det skumlistene jeg flyr, og så kommer du på svimtid, skumstegn. Så lurt med svimtid, og så er jeg rett inn i et dobbel av hvert, og så er jeg sånn, nei, det er gode terninger, da. Litt oversnittet, og så bare... Hva er det? Nei, hva er det? Men jeg tenker at jeg står bak en...